Herren være vi tikkun. Og let nokon ødl bia. Herra var god himmelske fægir. Vær tøkkun der fire at du av store nøy og miskuntøyne hever endefødt okkon til livande vågnar fyrir oppreisen Jesu Krist fra deion. Og vær bion til hjelp okkon vi heila i andatøynon at vi med kjenna kraftina av oppreisen hansara og samfella i lujungon hansara og få nøy til at liva ut til nutja levnai og såleis vinna fram til oppreisen tarra selo og en avgjøk leina tjatt her for elskuliga såntøyn Jesus Krist var han Herre, som vi tar livor og rævor, og i einleika heilaja andans, ein sannur god om altor og æver atlar. Og dette heilige evangeliet skriva i Matteus evangeliet, første kapittel, versene 18 og ut, og leva det så i Jesu navn. Vi føying Jesu Krist gikk det såleis til. Da Maria, mor hansara, var trolova Josefem, så kjentes det av henne, åren det kom sammen, at hun var vid baden av noen heilige anda. Men vet jeg at Josef, med hennara, var en rattviser med og ikke ville gjøre henne oppenberlig til skammar, atle han i London er skilja seg fra henne. Men medan han hugsa i dette, så ta sunde angel herrans i dreime fyrir honom og sier, Josef, sonur Davids, øttast ikkje, fyrir at teka Marie konutøyna til tøyn, til at det som hun ber under belte av en heilige anda. Og hun skal få en son, og Jesus skal du kalla navn hans herre, til at han skal frelsa folksutt fra synden terre. Men dette hendte alt sammen for at jeg skulle genga ut og tala vær av herren vi profeten og sier. Så i morgen skal være vi baden og eia son. Og av navnet skulle jeg nevne han Emmanuel, det merker god vi okkon. Men da Josef vakna i oppe svøvne, gjørte han såleis som angel herren seg i boi honom og tog konesyna til syn. Og han kom henne ikke nær, før han hei 8 son, og han kattleie navn hans herre, Jesus. Og let nokon gjøtta okkara kristne trygg, og Jesu navne avnokte djevelen, og at gjerningar hans, og at han etbor hans. Og trygg vi har gått fægeren allvalda, skapare himmens og gjerrar. Og av Jesus Krist, Guds einborna son var han herra, som gyten av heila og nanta. Båren i heim av Marie og Møy, punnslaver under Pontius og Pilatus, krossfestor, deier og gjerravor, nye fern til helger. 3 dagen stein opp fra deion, færen til himmels, sittande vi høyre hånd Guds fægersins allvalda, hene han kommer at døma livande og deg. Og av heilegan anta en av heilige allmenna kyrkjo, samfellet tar av heilavo, fyrirgjøving syndana, opprasjen likamsins og loiv altor og æver.
Nøye være vittikon, og frie fra gode færgevaren, og Herren Jesus Kristi. Let nokon ødel bia. Gå god og himmelske færger, takk for at gosset her i liv i okkaren. Gosset lujkjenten om til vi et liv måte, så erst du. Ditt navn Herren, han som Og takk for Jesus, at du, Guds soner, vi okkon. Du god vi okkon. Gjev okkon trøst og styrke, hesa løtna. Gjev okkon trygg og vagn. Amen. Karlot vaks opp i Vaje. Vær sonur Daniel Jakobsen etla Dallan og i Nylenden i Vaje. Som kallar av han Dallan og Ottafløtt. Mamma hans var Elisabeth Maria, født Johansen, var født av Semur av Tvørere og vaks opp kjærskilfølge og i Vaje. Karlot var fjord eldstor av tjej syskjen. Røyene var ikke alltid så god, så foreldrene hadde ikke råd at rinta fire realskole hansare, men en syster fikk to henta møvelagan, og Karlot og en badje rinta av fire skolabøkene. Karlot gjørtest sjåmævur. Av søgnen 90 åren var han 44 år av sjånen. Da han gav til skolen for han rekva ut ved skjeithåndsbaten sjura av kalvaløyne. Dette var samme dag som han fylte fyrstan den 8. februar i 44. Settene hemsberg ikke av. Og så helt han også til 8 fors, til han leist opp på land, 8 voltrus var det gammel. Karlot giftest Herborg, født Veie, ur Porskjere. Det giftest i prestakaren og Veie, og bo her med en parsten i Veie, bo de med en parsten av Løyvesynen. De fikk om 4 bøtten, Paule Sivar, Ester, Marner og Herre Karlot. 12 og abbabøtten finket de, og nutje lenk abbabøtten og kommen. Vel dotte han å si fra, og myntes sera vel. Ja, han kunne være helt nere i småloter, vi vujkjante tilboren av sjånen. Kvann det i vikene myntes han, hos at den vær, streimeren, og så framveis. Ofta fortalte han til bøtten og hans kære fra hendingen. En affær sier han til etla, ofta han tok han til sjåverken. Tog i det var hans tropeleitje, første togene, særlig vi sjure, da han var så ungur. Det kom 4 at han finner først kjøy på, at sjåverskur kom og han. Og Arren tar løtte fra landet, kunne han ha spå i minst en affær. Så det var ekkert tropult. Så han sier opp hver affær, han ved i en tur, og båtsformøveren sier, sjølvande av Soreskon, jeg kommer jeg på det ut. Så her var han ikke som het, råkne vidt å si, Sore. Han slapp av i sjåversten, og kom han omkant i atter. Han var sin første tur vid trålaren og beinesvør av Sorlandet, beint etter Krutjen og i 46. Han var vid Nekvånskipen, av Løyneveio, vid Snello, vid Gøtnon og vid Tråle. Og han fisket bei under Førjen, Oslandet, Grønlandet, Newfoundlandet, og i Kvithavnen, i Barentshavnen og i Norsjøen. Og framfor skipon var han vid Oslendingen, og i 50 årene
og normånen og i skjeitjaren. Håast luttla skoling, så får han ta av skiperaskola vetren 3-4. Det var satt knoss for igjen. Han leier alltid bøtten ena vi å få seg dikka skolagångt. Då som han sier, lærdommer er latter å bære. Og det er rett. Han fikk skipare prekv, og sylte han ofta som bestemauer og skipare. Men kan være baldrott som et eisne sunke i salmen. Han fortalte ofta om turer ta ytla stå til. Middel anna og i Ylvekse og i Norrkappankanon vi søyna av hulltrollaren gål. Bænt Arne han tjekk bostur. Sjálfur var Karlott vi trollaren Peter Huse. Da sjå ivra gål henta vannlokk og degin. Dævren var 8. februar og i 44. Da han fylte 45 år. Og da satt han parst og mistet der sambandet ved gål, ongen så han atter. Ongen neierkall, og ongen av manningene var funnet atter. En tur av mittes vi glede var vi jekvanne, etla turar av mittes vi glede var vi jekvanne av gørn. Han var beste med ombord og skipare av og an. Det var alltid nekka særlig å sleppa vi noen nudgen skip. Han var vi nøybygningen og jekvanne av gørn og i Norge og i Trusch, 30 år gammal. Og var han vi og noen fram til Tjei og Trusch, da er løgnebataner våre så nekk framme. Han fortalte ofta om en tur vi hesson bata i Grønlandet, da der kom inn og en uisprikk og et utstyrke bøkte gittare som var rundan om skruene, så at et skrueblad fikk skia og der fikk jo ikke silt. Der lå her midt inni i uisen. Ein sviningur fann oppa rå og gjørte en dreke av 2 rakettstånken og en påsa til klattning og så et nylon i. Og så rønte der vi som dreke at komme fram at skipen som lå i utanför isbrunna så det så der kunne få hjelp. Henrik Alt, som nu er løktingsmæver, var sammen vi øren setter inn av jollo og han gattna bat, og vi en i år fikk han fætter i nylonen, så der funker samband vi jekvan av gørnen. Så jeg var en veiruk knutter ui, og færas kunde under sleip og bjergeir våre der. Senast i Trusch Arnon vann Karlotta 4-mannaffær. Det var en lotaseil han er kjøpt. Settene bytte han hetta fær ved en 6-ring. Hun domte vel at færa i fjøren vi sinnen. Og nekvar tøymar var brukter at rikka til sitta neste stand og letja skinnarar av og så framveis. Turan er kjøtta lomvia. Det var nekvar og kvørst arbeid til naton og fisketurar ja til minnast dem. Bæge etter seie vi rundorg og langtorg vi snøre eller snelle eller vi kalvaløyne. Han var Karlott heilur her han var. Settene, da det kom til havnar, brukte han baten til marner, sonen og rov han ut henne. Da i hekketrollerne til Jakob i Loppra på Larborgsnar kom og i 75 var han ved Taimon. Han var vi på Larborg 2 frem til 41, sånn Johannes var skiparen. Karlott Annar styrer med hvor vi først fyrste. Jeg tror jeg skal ha myntes vi glede. Så en takst han vi utdrager fra 41 til 48. Fyrst vi ikke noen bate som sagt, og så får han vi Saturn 2 til Paula Lassen. I 48 leis han på land. Og er etter flytter Karlott sammen vi Herborg til Havnar og kjøper til hus og i Magic Good.
Karlott fer arbeid i havna timperhandle som 28 år gammal. Bøttene boer jo i havnene, så det var høgligere nu å være sammen ved Taimon og Terra. Karlott arbeidde av gømselen i timperhandlen. Her trevst han sera vel, og starvast han her til 2011. Da var han 41 år gammal. Og som showman gjør han, så møtte han alltid til tøyene. Det var sagt om han at man kunde seta tøyene etter honom, så neiver var han og i sin oppmøting. Og i timperhandelen hitte han nekkfolk. Hun domte så vel, til han fikk han så nekk prateisene. Senast i tøyene arbeidde han til halva tøy, knøyen i ryggeren var ta færne bilen. Traskur var han eisene til det sørste, og i 2011 var han innlagt av landsjukerhuset. Han finnet blå eitren av en nøyrastein. Han var lagt der dagen etter i respirator og kom i koma. Han la så leis i 15 dager. Et atterstig fikk han, og fikk han vite at han kom seg neppa atter for en nekker måneder var ferner, helst 6 måneder. Men langt og i øre måneder var han atter av foton og kunne så nøkelunta genka. Etter at han var given i timperhandelen vidtjei han ofte her i kaffestetjen og morgenen, fikk kaffe og spalte sjaus vi gamle starsfølge og søgnen og eisne nutja. Og så vi byrja vi egene nu av bilen, og det var vår en tjej og fors, fikk han vita fra lakten en nu skulle han ikke vanta få sjånar røntena neste fer køyrekorset skulle enda nødjast. Alt så vanligt her av jolen. Og alt reisende så ovanligt. Jola tonleik har vi hørst, og jola trøyne, og jola pynte. Alt vanlige. Og ta så eisne til ovanlige. Vattne. Og enklaner. Eisne til så var kunnkjørst jola nåtte, at det kunnkjør tikkun en stor glede på som skulle være for det alt følge. Det er tikkun i det en frelsare føtter som Herren Kristus og i Davids steg. Han føtter tikkun. Men navnet Emanuel, som du hørte i teksten som vi leser fra altaren, god vi okkon. Det for alt folk. Men bådskapen såleis at vi kunne sia det for meg. Det for okkon. Ikke bare for ødel og atlan heimen, men eise for okkon fave som saman her. Han for meg. Så i morgen skal være vi baden og eia son, og av navnet skulle det nevne han Emanuel. De nevnte han Emanuel, så Karlott var nevnter sine navn alt etter hver han boe. Og så sa vi føringar gjørst, så var Jesus kattla ved middel manna for det som han gjørte, for det som han var. Han god vi okkon, sier folk. Emanuel. Menneskenslige var alt som det skulle være. Foreldre hans var hei Marie og Josef. Det visste jo alt. Og løk frøyelige så høtte hei han, så åttet hei han. Men da, så vet jeg badne Guds soner og Guds. Han Herren Kristus. Herren Kristus. Långt og vi føringsene har vært sagt, det som han settene kom at dodja fire.
at han ble kallet for Herren. Det var Gudsbotten. Men han Herren for hyran at høyre. Han god. Han som og han Kristus. Han lovaje konkurren. Han lovaje salvaje. Han lovaje Messias. Navnet tjonen var ikke Immanuel. Navnet var Jesus. Og angelen sier at vi Josef i drømme tar han jo ikke tro at Maria var vår vi badna ved den heilige anda, men her måtte onker annar hava være, at han verilig det som Maria har sagt han Og du skal kalla navn hans herre Jesus. Og det gjør det han. Så dette her det som vi hava ur jorden. Navnet Jesus. Heiter Kristus. Kongsheite. Men han god vi okkon. Og gjerningar hans herre var omtaler av folket som søtte. Ötlun hever han gjørst godt. Og år hans herre var omtala vi vendingene omgantui hever nekar tåsa såleis. Og atler bådskapen han særlig. Føying hans herre goddomlig, oppreist hans herre og loiv okkara mittlen. Så dette her trøsten. Han som fikk et navn en så vidt, og fikk eisen et kallenavn som vi nu kunne gjøre. Han og han trøstikkere som han var mist. Og trøst okkara. Og kunne vi si at det ikke bare for mannatna atla, men eisen for okkon, Immanuel, til navnet, let okkon minnes det. Som sagt, Køyrekorset tja Karlotte til gikk ut 16. november og i Seitjem. Men Oluk og Tøy ble 19 år gamle bileren kattlet inn til søyn 14 dier framan undan. Og etter en fitt søve om Karlotte, han ringte til Ekstona og fikk søyne utsett enn trutjar viker. Det var gammal oi, og han ble spurt om årsøkene. Henda samme dagen, 16. november, som køyrekorset gikk ut, får han til kaffe og sjaus, som har vært venner i temperhandelen, og jeg råkne eisne til tøyene, som har vært venner. Så han køyre han bilen i av Sandvika Tjatla, og fikk en appason at henta seg. Heretter avlyste han bilsynet. Så les var han. Ikke ble left etla kort bostor, men alt ble brukt fullt ut. Så la eisne køyrekorset og bileren. Det ble eisne senaste kaffemånderen og i temperantlen. Han ble sjukur, som tid vita, av krabba, og jeg strusht disse senaste årene. Karlotte domte så nevnt vel at fortelje. Begge for bøttenen og verbøttenen, appabøttenen og lenkappabøttenen, minnast hette. Den ene appadøtteren, Anni, som bor i Svørkje, sendte mammesøyne i Estere, som tog bedre kunne være sammen med mannesøynen om pappa og verpappa i seg seneste trutja mannene. Anni sendte seg helsene om fratte at appen færen. Hon vi hefte en Skype samrøv som han haft i appan nekka søjane. Her byr han sia søvna om kåpakonna. Og han så gjer. Sålas minnes i appa, alltid en søva av gømsla. Sålas skriver han. Og da kunne begge bøtten og appappen skrive under på han. Det skulle bare et stikkord til, så kunne han køyre av og i tøymar ved sine frasøkn. Til senest. Håast, Louis ikke alltid var så lett, så var han
Karlott nøkter. Glemte seg omgantøy, og ville ikke ta seg ilt om nekka menneske. Sosialer var han, og de til vel å være sammen ved folket, og som vi da har hørt nå, nekra ferier, å få et prat. Det som hendte hjemme og ute, fylte han vi og i attena, tjekk han høgt opp i. Han fylte vel i løyven og tjatikken, som nå sitter etter. Han myntes til føringardagen tjatikken øtlen. Og om det ikke var i heima, så skaipa han vidt tikkun. Og til minnes eisne hvor så vel han dotte vidt i nødje tøktene, mittel anna vi iPaden og nodeaner for å lunsjast, så hun er han ser vi patten og vann, ikke så skjoldan. Helsan og vær, så i morgen skal være vi baden, og eia son, og av navnet skulle de nevne han, Immanuel, god vi okkon. Vi takk og vi viring, vilja vi ha sånn årenløse fri i minne om Karlott Jakobsen. Lett okkon bygge. Gå god og himmelske feie, vi takkar der hesa løte fire Karlott. For at du er helt i håndene iver honom, beie skjekve og lande. Takk for at årene tog gaust honom, og i øtten og løkken. Takk for kærleika hans herre til sine kære og ahoa han heier fire hver enstøkken. Takk for alt det som han vær og som han gav, så noen kære arbeidsfellene søgnen og landesøgnen. Takk for livet du er givet okken og hjelp okken Jesus, at takkat her for det du gjør det vi kommer til et lærer. Takk for deg at du er oppreist, og takk for at du husker om okken, hjelp okken, at takk etter til okkeren, at navntøyt er Jesus, som merker han som frelser fra synden okkeren. Hjelp okken tog jeg bia til om fyrirgjøving, og liva og syndene fyrirgjøving, og kærleka til tøyen, og til okkara nasta, til okkara sørste stund. Takk for Karlott, takk for løyve. Sikna til kommande fyrir okkon, og i tøyne navnet Jesus. Amen. Vi synes jeg så ta nasta salmen.
Og vekna teg og i være av skal jeg takke til kun ødlån, som møtt til gjerne fyrna til Karlotte, herre av sunt honom heier, og dem hun erværende samkjensel. Takk ødl som har hjulpet til, i sambandet vi gjerne fyrna, og våre han av sjukralevene. Hjertens takk til starsfølge av B6, og særlig til tikkun og palliativa tøymenon. Takk for tikkara nærlagne og omsorgen. Takk eisne til heimatjenestene til kommunene, og takk til Loargær for alt godt. Og så vil jeg eisne helsa tikkun som vi okkon av strøymynskene, og sier tikkun vi samkjenslo, og ikke tikkun eisne gledelig jól og et nytt år her tid og i utlanden. Jesus var siktene i okkon ødel. Vi reisas nu, og bererne ferdig kystna standa, så synsja vi den seneste solmen, og under settna ørenden ved kystan borne ut. Vi reisas.